Nora, ikke det? Ja. Ja. Hei. Er William hjemme? Sorry. Han bryr seg egentlig ikke om andre mennesker. Veldig lite av den kvelden. Så jeg er nervøs for hva som skjedde. Du blacka helt ute. Si at det ikke er du har ligget med broren din. Jeg skal forklare alt. Vet du om jeg lå med Nico? Nei, du gjorde ikke det. Ikke ligge med broren din. Hør nå. William Magnusson. Du er en smart fyr. Så da burde vel du skjønne at jeg aldri i ville helvete ville bare latt deg flytte til London. Uten at vi hadde pratet først. Jeg er ikke forelsket deg. Jeg må stikke. Vil du flytte sammen med meg? Ok. Elsker deg. Hva er det?